Kjære alle sammen. I dag 17. mai, vår nasjonaldag. Vi feirer det som skjedde for 198 år siden, nærmere bestemt 1814, dagen vi fikk vår egen grunnlov på Eidsvoll. Denne loven ble skrevet av 112 menn som bygger opp loven på idealer som frihet, likhet og brorskap. Men sist, men ikke minst, kjærligheten for sitt fedreland. 1814 kalles mirakelåret i norsk historie. Norge gikk inn i 1814 som en del av det eneveldige kongeriket Danmark-Norge, styrt fra København, og endte som eget stat i union med Sverige. Innimellom erklærte vi full uavhengighet, holdt de første politiske valgene i Norge og skaffet oss en grunnlov. Dette var begynnelsen på en utvikling på et demokrati her i landet. Vi gikk fra fred til krig til krig. Vi gikk fra krig til krig igjen og fred til slutt. I dette året hadde Norge faktisk tre konger. Kong Fredrik den 6., kong Christian Fredrik og kong Karl den 13. Alt dette er store hendelser for et lite land. 17. mai er en spesiell dag for oss nordmenn. Den er kanskje mest spesiell for ungene. Det er som regel den dagen vi kan få spise så mye is vi vil, uten at foreldrene kan klage. Det er også en dag hvor vi går i tog, feirer med god mat og drikke, men sammen med venner og familie. Alle er festkledde og er i godt humør. Dette er dagen for å tenke på landet vårt. Og dette er dagen for å feire at vi er et selvstendig land. Det er viktig at vi tar vare på de opplevelsene vi har på en dag som denne, og fører dem videre til fremtidige generasjoner. I alle år har vi holdt på tradisjonene, og det var Henrik Wergeland som startet 17. mai-feiringen i 1814 på Eidsvoll. Siden jeg er ganske ung, har jeg ikke opplevd så mange 17. mai-feiringer. Men de jeg har opplevd har vært fantastiske, og jeg har storkost meg hvert år. Jeg synes 17. mai er en spesiell dag. Jeg elsker å se det norske flagget veie i vinden, og høre folket synge «Ja, vi elsker». En 17. mai for meg trenger korps og tog, leker, sanger, is og ikke minst godt vær. 17. mai er en av favorittdagene mine. Det er også den dagen jeg kan få lov til å marsjere med korpset. Og som musikant i Moi skolekorps føler jeg meg stolt og heldig som får lov til å bidra med korpsmusikk på denne dagen. Ingen 17. mai uten korpsmusikk. Jeg synes også jeg er heldig som bor her på Moi, eller som Erfjord ville ha sagt det, vakre Lund. Naturen her er fantastisk. Med store naser på toppen og vakre lundevannet lengre nede. Her i kommunen har du muligheter til å besøke mange flotte naturperler, som for eksempel Guslegruvan, Soliknuten, Varden, Vårknuten og mange flere. Vi har grønne trær, grønt gras, masse fisk i vannet og et godt miljø. Moi har også mange tilbud, både for unge og gamle. Og det er en av de viktigste tingene en kommune trenger. Alt fra fotball, korps og sang, til svømming, fotoklubb og line dance. Det er godt å la mennesker være med aktivitet. Vi lever i et fritt land, hvor vi har frie valg, talerfrihet og likestilling. Dette er noe som vi må sette pris på og være stolte av. For alle har ikke disse privilegiene. Mange mennesker rundt om i verden lever i frykt for krig, overgrep, sult og mangel på de mest grunnleggende tingene her i verden. Alle har ikke en hverdag hvor de kan gå på skole eller få den maten de trenger for å overleve. Så kjære medmennesker, elever og lærere, venner og familie, sett pris på hvor godt du har det her i kommunen og ellers i landet dere. Vi har mat på bordet, tak over hodet og klær på kroppen, men enda så vil vi ha mer. Dette er dagen hvor alle er glade, og faktisk gleder seg over det vi har. Vi må ta vare på hverandre og landet vårt.
Så kjære alle sammen, jeg sier dette til dere og håper dere gratulerer hverandre også. Gratulerer med dagen. Tusen takk for en flott tale. Har vi ikke flott ungdom i Lund? Nå er det jo slik at normalt så skal jo taleren ha en blomsterbukett. Men jeg synes kanskje at det passer bedre med en sjekk i dag til henne. Vær så god. Da vil korpset spille Ja, vi elsker.